Her er Den magiske skogen, en bok full av fantastiske tegninger av slott og dyr. Og bakerst her finner vi denne strålende tvillingdragen. Her er det mange timer med fargelegging. Og vi har jukset litt og lagd en ferdig. Den ser slik ut. Her har jeg fargelagt med dette settet med farger. Og jeg har jobbet mye med kontraster, lys, skygge. Her, mørke og lys for å få mye liv i bladene. Overganger for å få det fint ut i sidene. Og så selve dragen, der jeg har brukt lag på lag med mange farger, sånn at overflaten blir tett og blank. Her oppe er det viktig å få markert godt overgangene, slik at det blir dybde i figuren.